jeg vi får mer besøk nordfra. Må jeg få lov å presentere han Oluf selv. Hei. God dag, Bjørnsen. God dag, Oluf. Ja, og her har du omgitt deg med en masse smukke damer igjen. Som vanlig. Du, hvem jo der svarte der borte? Det svarte Bjørn. Nå, fra Narvik. Ja, riktig. Ja, det kan du skjønne. Man må nordover for å få fatt i naturherligheten, vet du. Så der har du svarte Bjørn og hvite Bjørn og vaske Bjørnsen. Ja, det er synd at den er fredag Bjørn i dag, vet du. Men du, har andre oppgaver. Har ikke tid å tenke på det nå. Du ser deg startklar. Ja, startklar. Ja, det er jo Holmenkollen i morgen, vet du ikke det? Skal du være med der? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig, noen må jo gjøre noe nå. Ja, det er klart det. Noen må jo forsøke, det går jo ikke annet lenger. Og det kan jo ikke bli verre. Det er noe helt sikkert. Nei, det er sant. Norsk hoppsport har nådd botten. Og her står han. Men du, Bjørnsen, som nå er inne på dette med sport og sånn. Nå har jeg hørt så mange ganger som har fortalt at skisportens vugge hos sto i Norge. Stemmer det? Ja. Det stemmer. Nei, for når jeg ser disse hopperne våre, så har jeg lurt på om det kunne vært kuvøse. Ja, det er sant. Ja, det er jo en katastrofe. Det har jo gått elendig det her. Og vi har jo vært så spent på disse hopperne i Olympiasesongen, vet du. Og vi ønsket jo alle sammen at de skulle ha nødvendig flaks. Og flaks har de jo hatt. Det er vel ingen som har flaksa så mye som nordmenn. Ja, det er sant. Det er forferdelig. Men er det ikke rart, Bjørnsen, at så snart en nordmann nå hekter et par hoppski på skankene, så setter han inn med et himmelens uvær? Ja, det er sant. Du så noen i Sapporo. Den eneste som hadde litt stille vær der nede av nordmennen, det var Gunnar Grimstad. Han oppdaget jo ikke stormen før han kom hjem, han. Men ellers så var det jo et forferdelig snøkov så snart nordmennene skulle hoppe. Ja, det var jo sånn kov at de så ikke hvem de selv var. Ja, det var det. Jeg sa med Emma, du kan jo skjønne det, Emma, at de kan jo ikke satse når de ikke vet om det er dem som er på hoppet. Så jeg tenkte på det der, Bjørnsen, at det kan jo godt hende at han der er polakken, du vet, han der så vant. Han kan ha godt ha hoppet på en av satsene til guttene våre. Ja, for hoppet det kunne han jo ikke kjøre etter det, han forstod. Men du, etter den der katastrofen nå nede i Sapporo, og så i Lahti, så ble vi enige om jeg og Emma og Lars at her måtte noe gjøres. En av oss måtte drage til Kollen og hive seg med. Og i går hadde vi uttagningsrenn hjemme. Så vant du altså? Vant, nei. Nei, og Emma vant. Ja, hun er svær i hoppbakken også. Hun besatte de tre første plassene. Ja, det er sant. Ja, det er sant. Og Lars ble nummer fire, og jeg ble nummer fem. Ja, det er sant. Jeg slo ingen av konkurrentene mine. Men det er jo han ramlet hvor jeg slo meg selv. Ja, det var vinn selvfølgelig. Ja da. Jeg var jo spent om jeg kom til å treffe, og traff det jeg gjorde. Det første jeg traff, det var en vindkula fra nord. Så blåste meg rett over bakken opp og høv inn på dommertribunen. Og der fikk jeg stilkarakteren slengt i ansiktet. Men du vet, som god nordmann så måtte jeg jo prøve å finne på en forklaring. Så jeg sa jeg stakk bare innom for å vise dem skiføringen min. Men det trodde de ikke enda hadde de fått nedslaget mitt rett over øynene. Men trodde, men Bjørnsen, tro det eller ei, på det hoppet så slo jeg ut to stykker. Det var de her to her fremme. Det var synd, for det var gull. Det var gull. Men det er jo ikke første gang at gullet forsvinner rett fremfor nesen på oss nordmenn. Det var synd, for jeg hadde det jo inne. Ja. Ja, det er sant. Ja. For du vet, det gullet vi nordmenn har, det har vi i kjeften.
Ja da, men kan du tro Emma hvor glad hun ble da hun hadde vunnet? Hun trodde hun ble skutt til kollen. Så sa Emma, men jeg tok flin ut av øynene på henne. Emma sa, skal du innføre et nytt prinsipp her i norsk hoppsport? Tror du at det er den som vinner uttagningsrennene som får reise? Nei, jeg henviste til Olympiakomiteen og til han Kongsgård. Det var nummer fem som fikk turen, og her er jeg. Men vi er bare en liten tropp, Knud, for jeg har bare 8 ledere med meg. Jeg vet ikke hvor det kommer til å gå, for de er jo klinke ædru alle sammen. Ja, ja. Vi får nå se. Kanskje tar jeg gull i morgen, og da intervjuer du meg i Sportsrevyen, gjør du det? Dere skal vel ha et innslag i Sportsrevyen fra Kollen i morgen? Ja, vi skal ha de vanlige fem hoppene, vi. Fem hopp. Ja, dere har vel ikke kommentar til flere, antar jeg. Ja, men du Bjørnsen, hvis dere nå skal ha innslag fra bakken der, så prøv nå for en gang skyld å ha en reporter plassert i bakken. For jeg mener, om han ikke har greia på noe, så kan han jo spørre seg før. Ja.